Du er noe mest i fobisk, ja, ja, ikke sant? Ja. Oi! Kjempebra! Den er nesten så det er et poeng. Min tur. Superkasting. Det er veldig bra forsøk. Den tar jeg ikke stå på. Nei, ikke nå. Du ikke stå på. Oi! Jeg håper ikke at du blir alt for forsiktig. Nei. Nei da, nei da. Jeg skal vinne, mamma! Ja, mamma! Ja, green stuff. Ja, jeg tror det er en av... Å, oh, psykisk. Veldig bra. Yeah.
Ha ha ha!